Hva er fellesnevner? Jo, det er når to brøker som vi skal rekne med har den samme nevneren, altså en fellesnevner. For eksempel 1 femdel pluss 2 femdeler. Da er det nevnerne 5 her, nevnerne 5 der. Og de har samme nevner, de har en fellesnevner. Så disse to brøkene har en fellesnevner. To andre brøker her, en tredel pluss en fjerdedel, har ikke fellesnevner. For 3 og 4 er ulike tall. Så i dette tilfellet, når vi skal plusse sammen de to brøkene, så må vi finne fellesnevner. Så en fellesnevner, det er når to brøker som vi skal rekne med, har samme nevner. Når trenger vi fellesnevner? Det virker som et lett spørsmål kanskje, men det er et utrolig viktig spørsmål å få klarhet i så fort som mulig når du skal lære å rekne med brøk. Svaret på det er kort og greit. Vi trenger fellesnevner når vi skal rekne pluss eller minus med brøker. Og vi trenger ikke fellesnevner når vi skal rekne gange eller dele. Og dette er såpass viktig at jeg vil streke under litt. Altså, du trenger ikke fellesnevner når du skal gange eller dele, som er multiplisere eller dividere. Og metoder for å finne fellesnevner, det blir i en annen video.